When was the last time you had a conversation with someone specifically to win them to Christ? As Christians, we need to get into the habit of preaching the gospel to those around us. Unfortunately, many churches are filled with people who don't do much when it comes to evangelism. So come along now and hear the parable of the fishless fishermen's fellowship. The fishermen were surrounded by streams and lakes full of hungry fish. They met regularly to discuss the call to fish, the abundance of fish, and the thrill of catching fish. They got excited about fishing. Someone suggested that they needed a philosophy of fishing, so they carefully defined and redefined fishing. They also developed fishing strategies and tactics. They began research studies and attended conferences on fishing. Some traveled to faraway places to study different kinds of fish with different habits. A few even got doctorates in fishology. But no one had yet gone fishing. So a committee was formed to send out fishermen. As prospective fishing places outnumbered fishermen, the committee needed to determine priorities. A priority list of fishing places was posted on bulletin boards in all the fellowship halls, but still, no one was fishing. A survey was launched to find out why. Most didn't answer the survey, but from those who did, it was discovered that some felt called to study fish, a few to furnish fishing equipment, and several to go around encouraging the fishermen. With so many important meetings, conferences, and seminars, they just simply didn't have time to fish. Now, Jake was a newcomer to the Fishermen's Fellowship. After one stirring meeting of the fellowship, he went fishing and caught a large fish. At the next meeting, he told his story and was honored for his catch. He was told that he had a special gift of fishing. He was then scheduled to speak at all the fellowship chapters and tell everyone how he did it. With all the speaking invitations and his election to the board of directors, Jake no longer had time to go fishing. But soon, he began to feel restless and empty. He longed to feel the tug on the line once again. So he canceled the speaking, he resigned from the board, and he said to a friend, "Hey, let's go fishing." That's exactly what the two of them did. And lo and behold, they caught fish. The members of the Fishermen's Fellowship were many. The fish were plentiful, but the fishermen were few. In Mark 1:17, Jesus says, "Follow me, and I will make you become fishers of men." When it comes to evangelism, are you a fisherman who doesn't fish? If that's the case, don't be afraid to follow Jesus. You can trust him. He will make you a fisher of men. Ja, kjekt å se dere. Her har jeg vært en gang før, og det for to uker siden på Alfa-inspirasjon. Jeg kan først si hvem jeg er. Jeg heter Tormod Vindenes. Jeg er altså da lillebror til Olav her i forsamlingen, for de som ikke visste det. Jeg er gift, jeg har tre barn, jobber som elektriker, går til vanlig i Strømmeforum på Strømme, og har en brann etter at vi skal nå ut med evangeliet. Så kanskje det som jeg har brent mest for, det er å gå ut på torganmeldingen og snakke med mennesker om Jesus, om frelseren vår. Ja. Vi bare ser at denne virker før vi... for to uker siden var jeg her på inspirasjonssamlingen for Alfa. Det var utrolig kjekt. Vi har hatt Alfa-kurs i Strømmeforum nå 2 år, og vi skal begynne med det nå i oktober igjen. Og jeg håper at dere får til å samles her ute i Øygarden, og om det blir her eller hvor dere kunne få det til. Så hadde det vært, vi har virkelig blitt velsignet av det i Strømmeforum, og jeg gleder meg til å være med og sette det i gang en gang til. For det gjør noe med oss som forsamling. Vi får litt fokus litt mer utover, et blikk utover på menneskene rundt oss da.
sånn at det utfordrer oss som forsamling på misjonsoppdraget. Her er det lille bildet dere ser her. Det er her ser dere en som drar opp et garn da, med masse folk i. Og så sier han det at jeg trodde menneskefiske, jeg trodde det bare var en måte å ordlegge seg på. Og heldigvis er ikke det sånn det er å være menneskefisker, vi drar noen opp av sjøen. Men det er jo det at vi skal få lov til å dele evangeliet, gi videre det vi har fått, sånn at flere mennesker kan komme til tro. I Markus 1,17 så sier Jesus, Jesus sa til dem, «Følg meg, så vil jeg gjøre dere til menneskefiskere.» Viktig nøkkel her, «Så vil jeg gjøre dere.» Jesus han har kalt oss til å følge han. Og så kan vi på en måte tenke det at det er voldsomme ting han har kalt oss til. Men han har kalt oss at vi skal følge han, holde oss nær til han, sånn som sauene som følger hyrden. De hører stemmen til hyrden, og så følger de hyrden sin. Og så har Jesus sagt, og så vil jeg gjøre dere til menneskefiskere. Det er ikke sånn at vi skal på en måte streve etter å bli menneskefiskere, men han vil gjøre oss til menneskefiskere. Og det synes jeg er veldig godt å tenke på. Det er han som skal gjøre et verk i oss. Og den filmen som vi så her i sted, den synes jeg den treffer spikeren på hodet. For i våre forsamlinger så er vi veldig flinke til å snakke om det å skulle nå mennesker med evangeliet. Vi lager komiteer, vi har møter, vi har konferanser. Og så er det litt sånn som de sa på filmen, men fortsatt så bare var det ingen som fisket. Ingen som da deler evangeliet. Altså det er noe som denne filmen viser oss, da, som jeg synes det setter litt ord på det som ofte skjer rundt i forsamlingene våre, at vi snakker om det, men så synes vi det er så vanskelig, det å ta det skrittet og så dele evangeliet med naboen eller arbeidskollega eller hvem det måtte være. Og det er litt disse tingene jeg skal komme inn på i dag, så dere får henge med. Vi går videre. Romerne 10,14. Der står det, men hvordan kan de påkalle en som de ikke er kommet til tro på? Og hvordan kan de tro på en de ikke har hørt om? Og hvordan kan de høre uten at det er noen som forkynner? Hvordan kan de høre uten at det er noen som forkynner? Jesus har kalt oss til å følge han og til å dele hans ord med de rundt oss. Og vi har fått de beste nyhetene å komme med. Romerne 1,16. For jeg skammer meg ikke ved evangeliet. Det er en Guds kraft til frelse for hver den som tror, både for jøde først og så for greker. Jeg skammer meg ikke over evangeliet. Det er Guds kraft til frelse. Paulus sa det i Romerne 10,1, så sa han det, «Brødre, mitt hjertes ønske og min bønn til Gud for dem er at de må bli frelst. Mitt hjertes ønske og min bønn til Gud for dem er at de må bli frelst.» Og hvor tid kjente du på en sånn nød i ditt hjerte? Kanskje har du grått over tanken på at mennesker du kjenner, de er på vei til fortapelse, til helvete, hvis de dør uten Jesus. Eller kanskje har ikke du kjent så mye på en nød i hjertet ditt for dem. Jeg vet ikke hvordan du kjenner det. Det ligger på en måte et alvor i det budskapet vi har. Jesus han har gitt oss budskapet, sant? Evangeliet. Og det er for at vi skal bli frelst og ikke gå fortapt. Så det er to veier. Alle skal en dag dø, og deretter dom. Hebreerne 9,27. Jeg har et dikt med meg i dag som har utfordret meg. Jeg vet ikke hvem som har skrevet det. Jeg har sett det på engelsk, men nå er det oversatt til norsk. Og det heter «Min venn». Jeg skal lese det til dere.
Min venn, jeg står ved dommen nå og føler at du skyld må få. På jorden dag for dag med deg. Du aldri viste vei for meg. Du kjente Gud i sannhet ære, men aldri ga du meg den lære. Jeg visste lite om Guds ord. Du kunne vist meg frelsen stor. Selv om vi levde sammen på jord, den andre fødsel var uttalte ord. Nå står jeg her, har fått min dom, fordi dine ord om ham aldri kom. Du lærte meg mange ting, min bror. Jeg kalte deg venn, min tillit var stor. Men nå jeg vet, når tiden er rent, du kunne meg fra denne skjebne ha vendt. Vi vandret og pratet ved daggry og natt, men likevel viste du ikke hans skatt. Du lot meg leve, elske og svinne. Du visste jeg ikke ville himmelen vinne. Jeg kalte deg venn i mitt liv, og jeg stolte på deg gjennom glede og giv. Og nå når jeg står ved tidens ende, jeg kan ikke lenger kalle deg frende. Vi må ikke være redd for oss å... Eller vi må på en måte skyve litt de tankene fra oss om at hvis jeg deler evangeliet med vennen min, eller med naboen min, hva vil de tenke om meg? Vil jeg miste de som venn? Vi må på en måte skyve det fra oss, for det er en ting som er så utrolig mye viktigere, og det er når de i himmelen. Og jeg tror det er sånn, og jeg har fått oppleve det selv, at når vi deler evangeliet med mennesker, forteller de, viser de kjærligheten fra Jesus, så har jeg fått mange venner av den grunn at jeg har delt evangeliet, delt sannheten med dem. Veldig sjelden egentlig opplever det at du bare blir fnyst av, og liksom, de vil ikke ha noe med deg å gjøre. Det tror jeg nesten aldri skjer. Det har alt å si hvordan vi deler evangeliet, hvordan vi møter mennesker. Og hvis de du vittner for bare lukker døren, du merker at her er det ingen innpass, ok, så skal vi ha respekt for det. Da skal ikke vi fortsette å presse på. Da skal de få fred, og så har vi i hvert fall prøvd å få snakke med dem. Men det vet ikke vi før vi har prøvd å åpne en samtale om tro. Og det er veldig ofte så har jeg blitt overrasket av at her var det faktisk en åpning. Og da er det når det først er en åpen dør, så har vi mulighet til å lytte. Lytte til hva det mennesket tror, hva det tenker på, hva det føler når vi snakker om disse tingene. Og så blir det en åpning for oss å dele evangeliet. Komme med de gode nyhetene inn til det mennesket. Så er det den hellige ånd. Det er ikke vi, men det er den hellige ånd som overbeviser mennesker om synd, om dom og rettferdighet. Og det er det som kan være med når et menneske blir møtt med evangeliet, så den hellige ånd viser. Så er det den hellige ånd som må vise, sant? Synd og hva Jesus har gjort, at han har tatt all synden, at det er et evig liv. Og så er det det som kan være med å vende om det mennesket. Sant? Det er Gud som må gjøre det verket. Vi er bare kalt til å dele evangeliet, de gode nyhetene. Og det er virkelig gode nyheter. Vi har det beste å komme med. Tenk å få lært sannheten å kjenne. Jesus sa at jeg er veien, jeg er sannheten, og jeg er livet. Hva er evangeliet? Den kom ikke opp, denne presentasjonen, nei. Hva er evangeliet? Det står enkelt forklart i 1. Korinterne 15, 1-6. Skal jeg ta og lese. Men jeg kunngjør dere, brødre, det evangelium som jeg forkynte for dere, det som dere også tok imot, som dere også står fast i. Ved det blir dere også frelst, dersom dere holder fast ved det ord jeg forkynte dere, om dere da ikke forgjeves har kommet til troen. For jeg overgav dere blant de første ting det som jeg selv mottok. Og så kommer det, hør nå. At Kristus døde for våre synder etter skriftene. At han ble begravet, og at han sto opp
den tredje dag etter skriftene. Og at han ble sett av Kefas, deretter av de 12, deretter ble han sett av mer enn 500 brødre på en gang. Jeg kunngjør dere, brødre, det evangelium som jeg forkynte dere, at Kristus døde for våre synder etter skriftene. At han ble begravet, og at han stod opp på den tredje dag etter skriftene. Sånn som det var skrevet i de gamle tekstene, i Gamle Testamentet. Det var profetert om hvordan dette skulle skje, og det skjedde akkurat sånn. Og det evangeliet skriver, sier han her, det evangeliet, det enkle evangeliet. Han døde for dine og mine synder, sånn som det var skrevet. Han ble begravet og stod opp igjen. Så her har vi evangeliet. Og så vil jeg lese noen vers fra Jesaja som viser Guds enorme kjærlighet til oss. Jesaja 53, 3-7. Foraktet var han, og forlatt av mennesker. En smertenes mann, vel kjent med sykdom. Han var som en som folk skjuler sitt åsyn for, foraktet, og vi aktet ham for intet. Sannelig våre sykdommer har han tatt på seg, og våre piner har han båret. Men vi aktet ham for plaget, slått av Gud og gjort elendig. Men han ble såret for våre overtredelser, knust for våre misgjerninger. Straffen lå på han for at vi skulle få fred. Og ved hans sår har vi fått legedom. Vi for alle vill som for, vi vendte oss hver til sin vei, men Herren lot den skyld som lå på oss alle ramme han. Han ble mishandlet, han ble plaget, men han opplot ikke sin munn. Lik et lam som føres bort for å slaktes, lik et får som tier når de klipper det, han opplot ikke sin munn. Enorme sterke ord fra Jesaja som var skrevet lenge før dette skjedde. Om at Gud lot den vreden ramme Jesus. Han ble knust for vår skyld. Og hva var det døperen Johannes sa? Han så Jesus komme, så sier han, se der Guds lam som bærer verdens synd. Se der Guds lam. Og dette går jo igjen i hele Bibelen, sant? Med offringene. De offret for tilgivelse for sine synder. Og Jesus er det fullkomne offer. 1. Korinterne 1, 18. For ord om korset er vel en dårskap for dem som går fortapt. Men for oss som blir frelst, er det Guds kraft. For oss som blir frelst, er det Guds kraft. Og frelst, det er en himmelvid forskjell. Å være i Kristus, og være utenfor Kristus. Det er himmelvid forskjell. Det er beskrevet som å gå fra død til liv. Fra mørke til lyset. Når vi har tatt imot Jesus. Og noen de har en radikal omvendelse de kan på en måte se tilbake på. For mange av oss har vi ikke det. Vært kristen hele livet. Men fra det punktet der vi har der vi er blitt født på ny, så er det en himmelvid forskjell. Det mørke, lys, død, liv i Jesus Kristus. Fantastisk. Og det er det vi skal få lov til å dele med mennesker. Det er det vi skal få lov til å si, at dere må vende om. Dere må ta imot Jesus Kristus, eneste vei til frelse. Gud lot vreden ramme Jesus, og Gud kommer aldri til å være sint på deg. Om du er i Jesus Kristus, alle som har tatt imot han, vi kommer ikke for den dommen, men vi er gått over fra døden til livet. Men det er bare i Jesus Kristus. Og vi synger i en sang. Ren og rettferdig, himmelen verdig, er jeg i verdens frelser alt nu. Ordet forkynner at mine synder kommer han aldri mer i hu. Og jeg er frelst og salig fordi Kristus har gjort meg virkelig fri. Eller sønnen. Fri fra nøden, dommen og døden. Amen. Halleluja. Noen tanker fra meg om dette med å være et vitne i hverdagen vår. Og det første jeg bare ønsker, det vi bare må ha helt på plass, alltid huske på,
Det er Efeserbrevet, kapittel 2, vers 8-9. For av nåde er dere frelst ved tro. Det er ikke av dere selv, det er en Guds gave. Det er ikke av gjerninger for at ikke noen skal rose seg. Det å dele evangeliet, det å være et vitne, det handler ikke om at vi skal gjøre oss mer fortjent til frelse på noen som helst måte. Frelsen, den i Jesus Kristus, den er fullkommen. I Jesus Kristus, det er kun av nåde. Det er hans gave til oss. Så vi må ikke blande det opp med at vi skal fortelle om han. Fortelle om han, det er sånn som det bare blir et... Jo mer vi bruker tid sammen med Jesus, og det vil jeg si er nummer én. Altså, det er det viktigste vi kan gjøre det hver eneste dag. Det er at vi lar Bibelen få lov til å tale til oss. At vi fellesskapet, det åndelige kristne fellesskapet, Bibelen, bønn, at det får bare være med å forme tankene våre, forme hjertene våre, sånn at vi bare blir mer og mer begeistret over Jesus. Mer og mer takknemlig for det han har gjort for oss. Så det er det som vil på innsiden av oss bli at vi er bare nødt til å fortelle om Jesus, fortelle hva han har gjort. Fortelle at han er eneste vei til frelse. Uten han er mennesker fortapt. Det vil komme innifra. Jesus, bruk meg sånn som du vil. Frelsen, den er ferdig. Det er kun av nåde. Men så blir det et ønske for oss når vi bare får se mer av hvem Jesus er. Be helt konkret, gjerne daglig. Be, Gud, bruk meg sånn som du vil denne dagen. Er det noen jeg skal få lov til, du vil jeg skal snakke med på jobben? Naboer, bruk meg. La meg få være et vitne for deg i dag. Bestem deg for å være åpen til å komme i en åndelig samtale. Jeg tror det er noe vi, en innstilling. Vi sier, Jesus, jeg ønsker å bli brukt av deg. Bruk meg sånn som du vil. Og så har vi en innstilling om at når muligheten byr seg, så ønsker jeg å være åpen til å dele evangeliet. Ønsker å være åpen til å snakke med folk om disse tingene. Og så spør jeg enkle, direkte spørsmål. Tror du det finnes en Gud? Hvordan har alt blitt skapt? Hva tenker du om det? Er det et liv etter døden? Sånne spørsmål stiller jeg. Enkle, direkte spørsmål. Og så behandle folk med respekt. Altid. Uansett om folk er respektløse tilbake igjen, så skal vi få svare på en fin måte. Behandle folk med respekt. Og alltid hvis folk ikke ønsker å snakke, så er det helt greit. Og så sier kanskje noen, ja, jeg har min barnetro. Men da er det en mulighet for oss til å kanskje spørre, kan du fortelle meg om din barnetro? Så får vi på en måte bruke det som den andre sier til at de kan fortelle mer. For da vil vi høre, vi vil selv kanskje lære mer hvordan folk tenker. Og så vil vi da vite mer, hvem er det vi snakker med, så det blir lettere da å få i gang en samtale videre om troen, sant? Og lettere å vite hvordan kan jeg få dele evangeliet. Og del evangeliet i Guds sanne ord med frimodighet når muligheten byr seg. Det er en som har sagt det sånn. Det virker som de fleste av oss kan gråte over hver eneste menneskelig tragedie. Bortsett fra den ultimate tragedien, helvete. Våre tørre øyne røper et hardt hjerte. Enten tror vi ikke det skrekkelige, at om noen ikke var skrevet inn i livets bok, ble han kastet i ildsjøen, eller så bryr vi oss ikke. Det er et utsagn som jeg leste for lenge siden, og som har rørt med hjertet mitt, fordi at det er veldig utfordrende. Det siste som står her, om noen ikke var skrevet inn i livets bok, ble han kastet i ildsjøen. Det står i Åpenbaringen 2015. Jeg skal lese det en gang til. Det virker som om de fleste av oss kan gråte over hver eneste menneskelige tragedie, bortsett fra den ultimate tragedien, helvete.
Våre tørre øyne røper et hardt hjerte. Enten tror vi ikke det skrekkelige, at om noen ikke var skrevet inn i livets bok, blir han kastet i ildsjøen, eller så bryr vi oss ikke. Så er det kanskje, for min del, så er det kanskje sånn at jeg tror det, og jeg bryr meg, men jeg må be Gud, må du gi meg nød? Må du gi meg nød i hjertet, sånn at jeg bare virkelig får nød for menneskene rundt meg. At jeg får se alvor i at mennesker er fortapt uten han. Uten Jesus så er mennesker fortapt. Og det tror jeg vi må gjøre. Vi må be Gud, må du vise meg mer av alvoret i det jeg tror. Hvorfor var det du måtte dø, Jesus? Så hadde jeg et flott bilde med, der Jesus står med en bok, og så ser du en herskare med mennesker. Og så står det, når vi trekker vårt siste pust, så er det bare én ting som teller, at vårt navn er skrevet i livets bok. Det er bare én ting som teller den dagen. Om det er om vi har navnet vårt i den boken i himmelen. Og det får vi ved troen på Jesus Kristus. Det er kun han som kan redde oss. Jeg har kommet til at det som berører hjertet mitt, det er når Guds ord holdes klart frem på disse tingene, med disse vanskelige versene, sammen med at vi ser at Jesus tok straffen. Mennesker trenger ikke å gå fortapt hvis mennesker vender seg til Jesus. Men uten han er det ikke håp. Det er bare Jesus som er vårt håp. Jeg skal ta med noen vers til. Johannes 3:16-18. 16 og 17 hører dere veldig ofte, 18 ikke så ofte lest. For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at verden som tror på han, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Gud sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst ved han. Den som tror på han blir ikke dømt. Den som ikke tror, er allerede dømt, fordi han ikke har trodd Guds enbårne sønns navn. Johannes 3:36. Den som tror på sønnen har evig liv, men den som ikke vil tro på sønnen skal ikke se livet, men Guds vrede blir over han. Og 1. Tessalonikerne 1:10. Han som Gud reiste opp ifra de døde, Jesus, han som utfrir oss fra den kommende vrede. Det står at det kommer en vredesdom en dag. Og det er den vi trenger. Vi er fullstendig avhengige av Jesus. Menneskene rundt oss er fullstendig avhengige av Jesus. Det er så lett å glemme det. Det er så lett at vi... Hvis ikke vi... Troen kommer av forkynnelsen. Hvis ikke vi hører disse tingene forkynt, så glemmer vi det litt. For det er ikke det som er kjekkest å tenke på, sant? På ingen måte. Det som er godt å tenke på er det Jesus har gjort, sånn at alle kan bli frelst. Og så må vi be om at den hellige ånd, vi er fullstendig avhengige av den hellige ånd i dette. At han leder oss, så vi kan gå i Guds ferdiglagte gjerninger for oss. Og ikke miste de mulighetene han gir oss. For hvis du ber om det, så skal jeg love deg du vil få muligheter til å dele evangeliet. Hvis du ber for arbeidskollegaene dine, Jesus, gi meg mulighet til å snakke med den eller den, så åpner det seg muligheter. Og så må ikke vi må ikke miste mulighetene på grunn av menneskefrykt. Vi må be om at denne menneskefrykten må vike i Jesu navn. Og sløvheten, at den bare må forsvinne. Det handler om evigheten. Jeg taler like mye til meg selv her. Det er veldig utfordrende, synes jeg. Og så vil jeg stille dere et spørsmål som sitter her. Hvis folk hører dette på nett senere. Er du helt sikker på at du går til himmelen hvis du dør i kveld? Er du helt sikker på at du har fått tatt imot frelsen i Jesus Kristus? Jesus han sier det. Sannelig, sannelig sier jeg dere. Den som hører mitt ord og tror han som har sendt meg, han har evig liv. Han kommer ikke til dom, men er gått over fra døden til livet. Og hvis vi har tatt imot Jesus og gitt våre liv til han, så vet vi det, at
Da vi gått over fra døden til livet. Jesaja 55,6. Søk Herren mens han å finne. Kall på han den stund han nær. Romerne 10,13. Hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Så vi vet veien. Det bare Jesus som veien. Og har vi gitt vår liv til han, så vi trygg. Og det skal vi få lov til å vittne om til menneskene rundt oss. Sannheten at Gud, han vil ikke at noen mennesker skal gå fortapt, men at alle skal bli frelst. Det står i 1. Timoteus brev 2:4. Det vår glede at alle vi møter, om det en narkoman, en bankdirektør, en rik, en fattig, uansett hvem det så vet vi at Gud elsker det og vil at de skal bli frelst. Men de trenger å høre budskapet om korset, om Jesus, hans død for deres synder. Og så trenger de å omvende seg, ta imot han, bekjenne sine synder. Rett og slett omvende seg og få et nytt liv. Det trenger alle mennesker å gjøre. Og så en utfordring mot slutten her. I 2. Korinterbrev 5:20 står det, så er vi da sendebud i Kristi sted. Som om Gud selv formaner ved oss, vi ber i Kristi sted, la dere forlike med Gud. Så det er et herlig, herlig vers. Vi er sendebud i Kristi sted. Så det betyr, du og jeg, vi er sendebud for Jesus på jobben, blant naboene, blant familie og venner. Som om det er Jesus naboene mine møter. Som om det er Jesus arbeidskollegene mine møter. Jeg er sendebud i Kristi sted. Det er ganske heftig. Så står vi der, og så skal vi få lov til å si, du må søke Gud, du må vende deg til Jesus. Han er eneste frelsen. Han er eneste veien. Så er vi da sendebud i Kristi sted, som om Gud selv formaner ved oss. Vi ber i Kristi sted, la dere forlike med Gud. Johannes 20:21, Jesus sa da igjen til dem, fred være med dere, like som Faderen har utsendt meg, sender også jeg dere. Vi har en sendebud, og Jesus vil gjøre deg til menneskefisker. Følg meg, sa Jesus, følg meg. Og så et sitat til slutt. Det mest betydningsfulle du kan gjøre, det er å bringe evangeliet til mennesker som enda ikke kjenner Jesus, og hjelpe dem til å bli disipler av Jesus. Det mest betydningsfulle vi kan gjøre, bringe evangeliet til mennesker som enda ikke kjenner Jesus, og hjelpe dem til å bli disipler av Jesus. Høsten er stor. Arbeiderne får be derfor høstens Herre at han må drive arbeidere ut til sin høst. Kjære Jesus, jeg bare takker deg for at ditt ord, det er sannhet. Jeg bare ber om at det skal få lov til å prege hver enkelt som sitter her og som hører på. At vi bare mer og mer kan få bli begeistret over deg, Jesus, over ditt ord. Mer og mer takknemlig over evangeliet, over det som du har gjort for oss. Og så at vi kan bli utrustet til å dele det med flere mennesker. Takk for at det er din vilje, at alle mennesker skal bli frelst, Herre. Og komme til sannhetserkjennelse. I Jesu navn.